Hei alle sammen, og velkommen tilbake til I peisestuen, endelig etter mange måneder borte. Det sluppet nå en nyhet som har gitt oss lynsupportere over hele landet troen på at endelig kan de gode tidene komme tilbake. Lyn har nemlig lagt frem en plan som skal vise hvordan vi skal komme tilbake til toppen av norsk fotball. Dette det stikk motsatte av den superliga-tankegangen vi så tidligere i vår, fordi her det snakk om ren folkefinansiering. Og en sentral aktør i denne planen, det deg, daglig leder i Lyn, Bjørn Jønsberg. Velkommen tilbake til I peisestuen. Tusen takk, veldig hyggelig å være tilbake igjen. Veldig spennende plan dere har lagt frem. Hvis du nå skal prøve å enkelt og greit forklare, hva det... Oppsummer kort denne planen, hva vil du trekke frem da? Langsiktig tankegang. Vi vil at folket skal være med å eie fotballklubben vår, Lyn. Mm. Og vi har klare målsetninger om hvor vi ønsker å være. Mm. La oss begynne litt med det aller første du sier der. At folket skal være med å eie denne fotballklubben. Hvordan kom den ideen? Reisen startet jo for 2 år siden, og vi begynte å tenke litt annerledes. For 1 år siden så landet vi Lynmodellen. Den forankret i alt av sport og administrasjon og styre. For 6 måneder siden så begynte vi å virkelig se på okay, hvordan skal vi klare å samle inn all kapitalen vi trenger for å virkelig få Lynmodellen opp dit den hører hjemme. Og det også da Lyn dit den hører hjemme. Og i den prosessen så fant vi ut at hvorfor kan ikke supporterne eie klubben? Være med å finansiere det? Det blir jo selvfølgelig litt små investorer, litt, sikkert noen som vil gå inn med litt mer. Men vi har... Gunnar Martin Kjenner har jo vært med i prosessen å lage vedtekter, og så vi innforstått med at det her solid i forhold til lover og regler. Og det kommer ikke til å bli noen som klarer å eie 51%. Så vi ganske trygge på at dette blir en fin modell. Veldig, veldig bra. Hvis jeg vil kjøpe en aksje i morgen, hvordan gjør jeg det? Det veldig enkelt. Du går inn på lyn1896.no, og der får du all informasjonen. Så bra. Du sa også noe annet jeg synes var veldig interessant. Du sa at det var tydelige målsetninger i denne planen. Ja. Hvilke målsetninger du snakker om da? Målsetningen jo, vi skal jo tilbake. Denne planen går jo frem til 2025. I 2025 skal vi være topp 6 i Obos-ligan. Det veldig viktig å få frem her at vi skal ikke rykke opp hvert eneste år. Det bygge sten på sten. Skal gjøre det på en sunn og fornuftig måte, og edruelig. Det faktisk viktig å få med. Og så vel da Eliteserien og et sted i det fjerne, men det vel ikke så fjernt. Det vel, snakker vi om 26, var det ikke så? Jo, ja. 26, 20, 27. Vi får se. Men det viktigste nå at vi klarer å komme opp topp 6 Obos-ligan innen 2025, da skal vi være fornøyd. Så tar vi stegene derfra. Hvorfor skal vi tro på akkurat denne planen her, Bjørn? Nei, kontra tidligere så synes jeg vi har vært ekstremt flinke til å tenke langsiktig. Det et skikkelig godt team, både i styreadministrasjonen og sporten, som har jobbet med dette sammen. Vi har også fått litt profesjonell hjelp til å utforme diverse materier. Jeg sikker på at vi skal lykkes, og vi skal ikke gi opp. Og du har laget, du har styret, du har supporten, du føler du har hele klubben bak deg når det gjelder akkurat denne planen her. Ja, vi har holdt det litt hemmelig, for vi vil jo gjerne starte med et brakk. Så det jo selvfølgelig ikke alle som vet om nøyaktig hva som skjer. Men nå har vel de fleste fått i hvert fall et inntrykk av hva vi driver med. Tilbakemeldingen så langt har vært helt fantastiske. Det noe alle med Lyn vi er med på. Og i tillegg tror jeg det flere som kanskje ikke heier på Lyn, men bare synes prosjektet såpass kult at de kjøper noen aksjer i livet. Tusen takk for at du kom til I peisestuen. Bare hyggelig. Da, hvis du ønsker å følge utviklingen av planen til Lyn videre, så kan du lese mer om det på Lyns nettsider, og hvis du ønsker å tegne deg for en aksje, så hørte du hva Bjørn sa, da går du også på lyn1896.no. Tusen takk for at du så på.